Jeg venter på at Guro skal komme. Jeg er litt sent i gang i dag. Jeg har vært oppe en times tid, men jeg bare har ikke startet vloggen enda. Men nå driver jeg og rydder ut av oppvaskmaskinen, og så skal jeg sette inn den lille oppvaska som ikke fikk plass i oppvaskmaskinen når jeg satte den på forrige gang. Og så kommer Guro, for vi skal spille inn en podcast i dag, som kommer ut på søndag. Jeg er ganske sikker på at den kommer ut. Ja, det er den som kommer til søndagen. Og noe mer planer enn det har jeg ikke i dag. Guro skal være her mens Petter jobber, og så skal hun hjem. Ja, hun prøver kanskje å reise hjem sånn at hun slipper unna den verste trafikken over Kanalbrua, og den starter vel et eller annet sted mellom 3 og 7 i femtida vel, så hun drar kanskje hjem før trafikken. God morgen. Guro gjør seg klart altså. Være teknisk leder på innspillinga av podcasten. Er det det heter? Podcast? Nei, teknisk leder. Jeg tror ikke det er det jeg tenker på. Jeg bare klarer ikke å... Jo, det er jo funnet opp titel, men jeg tar den, ja. Ja da, det er greit det. Vær så god. Takk, takk. Er du klar? Ja. Skal vi prøve først? Ja. Sitter den i, eller? Og det er så lang ledning, ja. Kan du ha den her? Ja, jeg bare liksom sitter og datter på den siden der, skjønner du. Jeg kan gå hjem, ja. Og så gå tilbake igjen, liksom. Det er ikke noe problem. Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Skal nærmere meg. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Du høres lenger unna ut. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hører du? Ja, men prøv å ta på den der andre greia som du lukte før da. Jeg må jo stille inn at vi skal spille med Yetin, kanskje, da. Ja, men det er ikke den vi bruker. Nei, vi brukte den på PC. Klar? Ja, kan det være det som hadde skjedd forrige gang, da? Nei, for da sjekket jeg. Ok. Tror jeg. Jeg tenker etter. For det kan du forklare mamma. Ja, vi prøver. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lyd. Altså disse greiene får en helt annen, får også en helt annen utseende når vi spiller med den. That makes more sense at den var så lenger fra meg. Jeg skjønte ikke hvorfor den liksom skulle... 1, 2, 3. 1, 2, 3. Like the fire in a cheetah, like a star about to fall, a fever rush inside me when I see her. I'm a dice roll. Explain what she released when she said, "Speak."
vi har skålda mandler i dag, så nå har jeg lagt dem til tørk, og for dere som vet noe om meg, så må det ligge litt pent. Altså, det må ikke det, men samtidig så må det det. Så jeg har stått og sortert dem litt, for Guru hadde ikke lagt dem sånn. Er det derfor du flyttet på dem? Nei da, men det er papiret som du legger dem på rett etterpå. Jeg gjorde det forrige gang at jeg bytta papir, fordi at det blir så vått, og da tørker de ikke fort, og vi må ha dem til i morgen. Så det er ikke bare derfor, men det er jo en positiv side med at jeg skulle flytte på dem, var jo at jeg kunne legge dem sånn som jeg ville ha dem. Ja. Middagen er klar. Jeg og Guru filmet en liten del til en video som skal ut i februar i stad, da vi lagde litt wok med wok-grønnsaker, eller wok-grønnsaker med grønnsaker og woksaus. Men jeg må ha litt protein, så jeg har delt opp og spekt en hamburger som jeg kjøpte meg på bunnpris her om dagen. Så det her blir middagen i dag, så nå skal jeg spise, for nå er jeg skikkelig sulten. Og så vet jeg ikke helt hva jeg skal... Jeg tror jeg kommer til å finne et eller annet på Disney Plus å se på. Skulle ikke forundre meg. Jeg har begynt å jobbe meg gjennom klassikerne, så jeg valgte en av favorittene mine fra jeg var liten, og det er Bernard og Bianca. På engelsk så tror jeg han heter The Rescuers, eller noe sånt nå. Dette er da første, for det finnes jo en tour der de drar til Australia. Plutselig veldig mørkt her, men sitter nå i sofaen og slapper av litt. Skal en tur opp på jobben etterpå, fordi at vi har hatt sånn reåpning av butikken etter opppussing. Men jeg hadde ikke lyst til å dra opp der sånn når det er mest folk, så vi drar opp noe litt senere i kveld i stedet. Kun fordi at jeg kjenner at jeg er litt ekstra nervøs for å få korona nå i graviditeten. Ikke at jeg ville ha det ellers heller, men så jeg har ikke lyst til å møte på de mest mulig folk da. Så, men jeg hadde lyst til å dra opp og se hvordan butikken har blitt, for jeg tror det har blitt veldig fint. Jeg har vært der oppe tidligere og sett litt sånn underveis, men har ikke sett det helt ferdig. Så det blir spennende. Filmen var like koselig som jeg husker den. Det er helt klart. Nå er klokka ikke veldig lenge før 7, så jeg har gjort klart lyset jeg skal tenne for Wave of Light. Og så klør jeg i nesa. Men det er klart jeg kan tenne det når klokka blir 7. Og så lurer jeg kanskje på om jeg skal se på en Disney-film til. Jeg så det at på forslaget til filmen jeg nettopp så på, så kom opp den toeren når Mary og Australia, så jeg har enten lyst til å se på den, eller så lurer jeg på om jeg skal se på Oliver og gjengen. For den heller har jeg ikke sett siden jeg var helt, helt liten. Og den, jeg husker liksom egentlig ikke noe særlig av den filmen i det hele tatt, så jeg lurer på om jeg kanskje har lyst til å se på den nå. Men jeg har ikke helt bestemt meg. Det kan hende jeg sitter på noe YouTube. Hvem vet? Jeg har fått redigert ferdig videoen jeg begynte på i stad, så jeg føler som at jeg har gjort mitt når det gjelder redigering i dag også. Jeg tenkte jeg skulle spare noe redigering til når jeg skal inn på Kato-senteret, for det er greit å ha noe å gjøre. På jobben og sett på den nye butikken, og den er kjempefin blitt. Og jeg fikk sagt hei til noen av kollegaene mine som var veldig koselige. Nå skal jeg ta og begynne å redigere. Jeg vet ikke helt hva det er for noe, men magen min har vært skikkelig, skikkelig stram i dag. Jeg tror det er det de kaller kinnerøy, jeg er ikke helt sikker. Men det er liksom sånn, jeg har følelsen at han er kjempehard, og at liksom han trekker seg sånn sammen. Plutselig at jeg har... Når jeg skal til legen på tirsdag, så er jeg nødt til å få til å sjekke urinveisinfeksjon igjen. For jeg har sånn der... det er ikke hver dag, men innimellom så merker jeg sånn bak på ryggen, liksom sånn... nyrehøyde liksom, at jeg får vondt, akkurat som jeg har vondt i ryggen, men det er liksom bare konsentrert på ett sted. Så jeg må bare sjekke at jeg ikke har noen urinveisinfeksjon eller noe sånt.
som kan ha spredt seg, holdt jeg på å si. Det de jo veldig nøye på graviditeten, men nå har jeg ikke vært hos henne på noen uker. Så det kan jo ha vært at jeg har fått noe etter, jeg vet ikke. Altså, det første gang jeg går gjennom dette her, jeg vet ikke hva jeg kan forvente, jeg vet ikke hva jeg skal si etter, hvem vet. Så, men i dag det en sånn dag med mye ubehag og vondt. Så da kjenner jeg at jeg blir litt lei, og da kan jeg like å avslutte vloggen nå. Klokka 10, så det ikke sånn at det skikkelig tidlig. Men uansett, så håper jeg dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Det lyset her er utrolig imponerende, hvis jeg kan kalle det det. Det har nå stått og brent i da, over 3 timer, eller? Neida. What? Jo da. Ja, så å si akkurat i 3 timer har du stått og brent. Og det har nesten ikke blitt mindre, så det her kommer til å vare veldig, veldig lenge. Det er på tide at jeg tente det på, for jeg har jo, det har stått på stuebordet mitt i uendelig tid. Men som jeg sa, så har klokka nå blitt 10. Jeg så det at jeg begynte å få videoer av guruen som vil si at hun har avsluttet. Så da avslutter jeg også. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.